Østmarka idrettsbarnehage så har vi en årlig juletradisjon. Og ved den juletradisjonen så har vi noe vi kaller for julestjerneaksjonen i regi av Kreftforeningen. Hvor vi henger opp en julestjerne for å glede de som er på sykehuset i jula. Dette er det fjerde året hvor vi er med i julestjerneaksjonen. Og i år så har barna samlet inn flasker, både hjemmefra og i barnehagen, som vi har tatt med til butikken. Vi kan bande flasker for Kreftforeningen! For de som er syke i jula. Ja! For ikke å være med på julefeiringen. Ja! Barna har pantet dem, fått pengene, og vi har da telt over hvor mye vi har fått inn. Og når det nærmer seg jul, så drar vi med en liten barnegruppe. Og vi skulle henge opp julestjerna vår, da. Og det var jo veldig mange spente barn på forhånd og lurte på hva er et sykehus. Og noen har jo aldri vært på et sykehus før, bortsett fra da de ble født. Så det er jo mye nytt, og luktene er jo annerledes enn det de er vant med. Så de var veldig spente når de kom inn en døra på sykehuset. Men så ser jeg at de viser ekstra omsorg for hverandre når vi er der også. De setter seg litt tettere og holder hverandre i hendene og viser veldig mye omsorg for hverandre. Og det er veldig hyggelig det vi gjør med julestjerna, for jeg ser at det danner et veldig... Eller omsorgsbiten, da. Barna er så omsorgsfulle overfor hverandre, og det blir de i hverdagen også. Når man gjør sånne ting, at man viser at man bryr seg.